Yes, da begynner vi offisielt nå. Velkommen til Skunt Live på Facebook denne gangen. Vet du hva? YouTube, de har serious issues, hvor det står, ja. Forbereder forhåndsvisning, og ja, det er jo prøver for. Forhåndsvisning. Hver gang vi prøver å starte en livesending, så skjer ingenting, og vi har googlet problemer, det er jo, ja, dette skjer med alle, tydeligvis. Men, anywho, hjertelig velkommen til Christopher Nolan Top 5. Det er jo tære for Christopher Nolans storsatsning, Dunkirk, som kommer på kino 17. juli. Der har du folk til Tom Hardy, Cillian Murphy og Oscar-vinner Mark Rylance. Så vi skal kose oss med Christopher Nolan snakk i dag, og legge problemene bak oss. For dere som ser live, kom gjerne med kommentar underveis, og så skal vi svare på de på slutten av sendingen. Denne videoen blir også lagt ut på YouTube etter hvert. Ja, som en ny video, holdt jeg på å si. Til dere som ser etterkant, dere kan legge kommentarer under videoen. Det blir også veldig satt pris på, og svart på så fort så overhovedet mulig. Yes, skal vi bare begynne? Ja. Christopher Nolan, han kan lage film. Vi har lagt en topp 5 over han med en viss begrunnelse. Og da har vi, som nummer 5, Memento fra år 2000. Det er den første skikkelige filmen til Christopher Nolan. Det var det, og han kom med et bang. Ja. Dette her er jo en veldig fascinerende film, sånn at den er skrudd i sammen. Den bruker helt ny fortellerteknikk. Det handler da, det er Guy Pearce som hovedrollen her. Og Carrie-Anne Moss er også for øvrig, fra Matrix, er også med igjen. Og han skal løse, han skal finne kona som morder. Og det må han gjøre via veldig snodig pattern. Fordi ja. Han har ikke minne som andre folk har. Og det gjør det vanskelig for han. Han må skrive ting ned og ting og tang. Og da blir filmen også skuddet sammen utenfor hvordan hans minne fungerer. Så vi ser ting på en måte i feil rekkefølge. Og han fikk det veldig godt til. Han var liksom veldig sånn talky når han kom. Folk snakket veldig mye om denne rare stingen. Ja. Men han kom med noe. Og han viste at han kunne lage film på en ny, spennende, innovative måte. Stemmer det. Og dette er jo, så mange av hans filmer, denne her er jo på IMDb topp 50, Einar. 47. Ja. Plass. Han vant Oscar, eller nominert for beste skriving, beste manus, rett og slett. Og beste filmediting av Dodie Dorn. Ja. Veldig god casting. Jeg digger Guy Pearce. Jeg synes han er alt for lite just. Hva skjedde med han? Ja, hva skjedde med han? Han var ikke, ikke føget høyt veldig mye. Nei, han var i LA Confidential og Time Machine, som vi likte godt. Anywho, nummer 4 på liste, The Dark Knight. Der hører jeg at noen av dere ser på grinet. Men Dark Knight fra 2008. Den har hele 9,0 på IMDb, og er på 4. plass i IMDb. 4. plass! Helt vilt. Jeg vet ikke hva jeg skal si om det, men ja, han er noe der. Det er tydeligvis noe som verden setter veldig stor pris på. Mm. Og det er uten tvil godt håndverk av en film. Det skal jeg skal være enig i det. Jeg har litt andre innvendinger, men jeg skal være enig i at det er et godt håndverk. Ja, det er så greit å nevne. Det er litt stilig at han er både nummer 4 hos oss. Og i verden. Bare til nummer 4 av Nolan-filmer. Ja, bare strupet litt ned da, kan du si. Stemmer det. Men han har vunnet 2 Oscar også. Actor in a supporting role fra Heath Ledger. Og sound editing. Ellers ble han nominert hele 6 Oscar og, ja, og diverse. Men du har jo Bale, Ledger, Kane, som er, Kane er jo virkelig en gjenganger i Nolan-land. Ja. Det er helt sikkert. Men det som jeg har å si om den filmen, det er nok ikke Einar sin favorittfilm i verden. Men han er veldig mørk, fantastiske karakterer, bedre action enn i noen superheltfilm, i alle fall frem til da. Gode quotes, og Batmobilen gikk det an å tro sånn halvveis på. Ja, det var tydeligvis nok om The Dark Knight. Nei, du, The Dark Knight er jo, som sagt, et godt håndverk. Jeg har Einar var bare trøft, han var på mods. Ja, jeg var på mods i går. Hei! Men det er en film som ikke doesn't do it quite for me. Mm. Og det er nok fordi at han er det, som er kosende å vende på det, det er en superheltfilm.
Og da har han også de snevå av snodigheter som superheltfilmer har. Og folk blir karikerte, og når i tillegg blir karikerte når du prøver å lage realistisk bilde, så vet jeg ikke, her er det noe. Eller ikke. Wow, so serious, I know. Så er det bra. Yes, det er andre folk som jeg kan snakke om Batman om. Nummer 3 på lista, Inception 2010, og den er høyt på IMDb ever, på 14. plass. IMDb 8,8, Einar. Ja, det... Den har du et enda større forhold til, egentlig. Inception, den likte jeg veldig godt. Den har noen fantastiske sekvenser i seg. Rent filmatisk sett så er det at det er olympisk sport på høyest nivå. Ja. Her jonglerer de kamera i underganger og opp, ned og i mente i drømmeland. Og vi er med på denne her denne heftige reisen. Ja. Og det har jo igjen fantastiske cast i hele filmen. Det her er, du har sikkert casten for meg. Ja, jo, du har Leonardo DiCaprio, Joseph Gordon-Levitt, Ellen Page, Tom Hardy, Cillian Murphy og Tom 80's Man Berger. Ja, det er klart. Du har to beste Tom på en gang. Ja, du mangler han. Var det Tom Selleck? Ja, så hadde du hatt hele buketten. Men det som var det nevnet her, altså Cillian Murphy og Tom Hardy, det er jo to som virkelig har vokst til nye dimensjoner etter denne her filmen her. De vokste etterkant, blant annet i Batman, og de blir også å se igjen i Dunkirk. Dunkirk. Jeg elsker Cillian Murphy, altså. Han er sjef i filmen altså In Time og Peaky Blinders TV-serien. Enig med deg, effektene er fantastiske. Jeg elsker filmmusikken i Inception. Ja, kjempe. Der er original scoring der er sånn som jeg hører på når, rett og slett når jeg vil føle noe. Det er kjempebra greier. Og de har gjenbrukt den scoren fra Zimmer der i In Time. Men jeg elsker konseptet Inception, at du går inn på en måte i et drømmeland, og så går du dypere og dypere ned. Mange og lag. Det påvirker alle lag også. Ja. Så gjør at du blir sittende og tenker litt, hvor er du enda hver tid, og hva skjer her nå? Drømmer i drømmer. Og... Ja, det er fascinerende ting. Det får små grå til å jogge litt, og det er jo bare bra. Sånn effektmessig, så ser jeg for meg, det er en film som ikke hadde blitt lagt på den måten, hvis ikke den ble lagt først. Kan du tenke deg hva for en film fra i fjor? Fra i fjor? Ja, superheltig. Ja, Doctor Strange. Yes, ja. Det er så mye som et stjålig fra denne til Doctor Strange. Oh, yes. Så det var vår nummer 3. Nummer 2, The Prestige fra 2006. Nok en mindre film, men veldig gode. 8,5 på IMDb og nummer 48 på beste film ever. Alle de første fire her er på topp 50 beste filmer ever. Den fyren her altså. Ja, hvem som har den track-rekorden her? Det er ganske eksepsjonelt. Yes. The Prestige er... Skal du se en film om tryllekunstnere? Magikere? Trollmenn? Alt det sammen. Skal du se en film? Se Prestige. Det har du også det ypperste kvalitet av drama. Det er Christian Bale og Wolverine selv. Hugh Jackman. Wolverine og Batman. Ja, det er Wolverine og Batman egentlig, så er det det. Og David Bowie. Ja, David Bowie som Nikola Tesla. Stemmer det. Ja, for øvrig en veldig god figur i filmen. Det må sies. Ja. Og dette her er... Det er filmkunst. Jeg digger det. Det er en veldig, veldig godt fortalt historie om dette her lille magikermiljøet som for en del år siden, rundt århundreskiftet vel. Et episk rivaleri. Ja, det kan du virkelig trygt si. Det er oppstår det høye, til det høyeste følelsesnivå. Ja, for du har han der som er eksperten på å presentere, så du har han der som er eksperten på å finne på de kreative triksene. Utrolig spennende, og det er nok en av de beste rollene både Jackman og Bale, og sikkert den beste David Bowie som Nikolai Tesla. Ja, det er da fullt mulig. Michael Caine, selvfølgelig med. Ja. Ingen Nolan uten Michael Caine. Nei, det må jo pondes i filmen. Stemmer. Det må jo en som kommer inn med den dype røsten og forklare ting og farsfigurer og litt sånn. Han forteller jo om hva er The Prestige. Ja, ja. Fantastisk film, den bør alle se. Det er en film som har vokst veldig på meg etter hvert. Ok, vi er allerede på nummer 1. Vi er bare 10 minutter inne i programmet her, Einar. Ja, må man få en sånn filmmaterie etterpå. Interstellar! Noen vil si, eller i alle fall jeg, det er en av de beste filmene som eksisterer på denne jo. Og han er på 32. plass på IMDb.
8,6 vant for, kun for beste effekter, men han er nominert for beste score av Hans Zimmer, sound mixing, sound editing og production design. Mye sånn teknisk visuas. Dette Interstellar, det er jo en film som viser at han tør å gjøre ting. Ja. Tør å bevege seg ut i det du kaller hard sci-fi. Og det er ikke, selv ikke like godt overalt. Det er bare Nei. Sånn det. Men for oss to totter som er, spist alt som var sci-fi på frokost oppe i barndommen, så treffer, det, så treffer den her. Det treffer oppe veldig mange, veldig mange nivåer. Problemet med sånne filmer sett her, det er at det går på tidsreiser og greier, og det er ikke en puppreiser, men tidsreiser. Og da er det rom for feil, og det er utrolig ballsy gjort av en som har den track-rekorden der, å lage en film om tidsreiser med alt det du kan kutte til, og all kritikken du vil få, for det er jo litt sånn uvisst område. Filmen får kritikk for at han ikke kan gjenspeile følelser, men jeg... For meg var det veldig mye følelser i denne i forhold til hans forhold til datteren, blant annet. Den godeste Matthew McConaughey. Så, yes. Og det er bare det å lage ting om science som ikke eksisterer enda, og går så dypt inn i det som gjør, det er ballsy, for det er der kan du risikere folk ler av om noen år. Det stemmer, og vi må også si, jeg har jo også sett diverse snutter lagt av andre på tuber som går inn på alt det som har med vitenskapen i Interstellar. Og det viser seg jo at han har faktisk ryggen ren. Han har gjort lekser, han har virkelig forhørt seg skikkelig med folk. Det blir fort verre i en god del andre filmer som tar litt sånn lett på det, som veldig har vært sånn vanlig, at det, ting skjer, det bare er veldig rare greier, og det er litt sånn, tror ikke helt på det, altså, er det på grunn av at vitenskapen bak det ikke funker? Men her, han har gått hardt til verks, og har gjort det meget bra. Og visuelt sett. Ja. Oh my god, altså, det der svarte hålet, og det greiene. Det er rendering from hell-maskinen som de har brukt. Stemmer det. Ja, det er jo helt utrolig, det ser jo, altså, jo bedre skjerm du ser det der på, jo bedre er det. I tillegg så har du jo bare dette er en sånn spoiler da, det her tidsbiblioteket som man går og vaser opp i, det er jo fantastisk kreative, stilige ting som jeg aldri har sett noen lignende på film. Filmen er smarte, masse følelser, han skaper nye planeter du skal forholde deg til, bare det er jo utrolig fascinerende, synes jeg, for du må skape en ny verden. Matt Damon, var han som var helten din i denne filmen? Matt Damon var ikke helt det. Jeg innrømmer glatt, jeg ble litt satt ut når han kom veltende ut der, plutselig midt i filmen. Jeg bare hørt navnet hans tidligere og tenkte, det var en eller annen lure ukjent deg. Der kom Matt Damon inn. Følte bare liksom det var Good Will Hunting. De hønta Will da de fant han. Nei, jeg ble litt satt ut akkurat den biten, skal jeg si. Jeg kjøpte han, jeg. Det er helt greit for meg. Matt Damon er alltid kjekt. Og hvem har du med i filmen? Du har John Lithgow, som også nylig spilte i den Queen-type serien. Så spilte han English Prime Minister in the war. Ja, stemmer. Han spilte Winston Churchill. Winston Churchill. Anne Hathaway, Michael Caine. Han må vi ha med. Caine, Norden uten Michael Caine. Stemmer det. Hvem spiller Michael Caine i Dunkirk? Er han i Dunkirk? Ja, det vil jo være hårreisende. Må jo være dørende hvis han ikke er med i... Ja, det er faktisk britisk også, så han passer ved. Han er strengt tatt australske. Ja, strengt tatt det. Ja, ja. Ja, det blir påstå. Enten han snakker en gammel londonsk. Det vet jeg ikke. Yes. Nei, men i alle fall, det var en film som gikk nærme meg. Og en del av den prestasjonen der for meg, det er jo at du klarte å få en så hardcore sci-fi-film. Det ble blant de 32 beste filmene i verden. Ja, det er et kunstig i seg selv. For det er et folk som ikke spiller dette her, og da blir den tikket ned hele tiden litt sånn. Stemmer det. Og fortsatt er 8,6, det er... Ja. Ja, det er vilt. Jeg har sett sånne mennesker og sier, urealistisk, så går de ut døra. Det kommer sånne ting. Men sånn er det. Ok. Yes, da har vi landet vår topp 5. Da har vi landet vår... Er det noen som har en alternativ topp 5? Har vi helt feil, ja. Det er litt interessant, ja. Jeg nevner, vi hadde store problemer på YouTube i dag, for det til funka som det skulle, så vi kommer nok til å prøve å få poste her på YouTube etterpå. Så han ligger der også.
Jeg ser Adam Filmer har kommet med en alternativ topp 5. Han har på femteplass Interstellar, Adam da. Prestige på fjerde, Dark Knight på tredje, Memento på andre, og Inception på første. Han har snudd liste og feil vei, Adam. Ja, nesten. Cirka. Ja, ja. Nei, men det er lov å ha feil, Adam. Nei, for så vidt jeg kan stå inne for den liste der, jeg også, sånn sett. Ja, ja, det er bare gode filmer. Det er veldig gode filmer, alle sammen. Så det, jeg forstår godt at folk har sine små favoritter her. Stemmer det. Ja, nei, dette var en veldig rar sending, for det, vi er jo på Facebook nå. Det er jo feil kanal, egentlig. Så alle våre vanligste serier er det ikke, så det er ikke så mye spørsmål. Nei. Er det noen som har noe å si på tampen, før vi logger av for i dag? Kan du ta 10 sekunds pause musikk, Einar, mens vi venter med det? Ja, de 10 sekundene føltes av evighet, når jeg skulle høre på det der. Neida. Men jeg kan jo nevne det at dere ikke har sett så mye av oss før. Vi har andre videoer, vi har konseptene Showdown, Kinokampen, TV-kampen, og vi har filmanmeldelser. Ta en titt på de på YouTube. Hvis det kommer inn noen fra Facebook her, så ikke kjenner helt til dette, hva vi gjør det vanlig, og YouTube og sånt, så gå inn på YouTube og søk på Skunt Productions, og trykk abonner. Og ved siden av abonner, så er det lite bjella, så trykker på den, så får du opp meldinger at, på mail, at nå skal vi gjøre ting. Notifications! Helt korrekt. Trykk på bjella, ja. Og så tommel opp, betyr veldig mye, og send alternative lister til oss, eller andre kommentarer, så... Men da logger vi ut for i dag, og følg med neste uke på Michael Bay kinokampen. Det blir festlig. Muligens dere får se vår kjære Håvard på plass igjen. Det er ikke verst. Takk for i dag. Bye. Would you like to know more? District 9 er videre til semifinalen. Jeg er helt enig med deg. District 9 har et mye, mye større plott og karakterregister enn hva Apollo 13 har. Det er bare for seg. Yeah, take it off. It's for shit. I'll work it out. Det er takk med de der fremtidsvisjonene de hadde før. Det skulle alt bli punk. Yeah.